Hunden nå? Testing, testing. Hvor skal jeg se egentlig? Nei, men er det du som er det? Ja. Ja. Dag, jeg vet ikke hvilken dag det er. Onsdag 2. mars. Nå er det en uke til generalprøve akkurat. Hans og Grete. Ok, men dette blir bra. I dag så har jeg brukt hele dagen min på å lime tomme flasker. Jeg spiller av i det. Ja, veldig sånn rom med ekko i, men det tenker jeg går fint. Bra. Det blir jævlig bra. Som du skal bruke en gang. Det blir gøy. Jeg fant noen druer. Druene mine? Ingrid har druer, la oss bare ta druene. Det var gode da. Hvertfall. Action! Det er kjempegøy. Og det er god stemning, og... Det har vært en bra dag. Ja, da har vi akkurat hatt en scene med Oscar. Det går egentlig dritdårlig nå. Det går dritbra. Oscar finner på masse kødd hele tiden. Regissøren bare tar alle innspill som jeg kommer med. Bare kaos. Jeg blir dritgira, det er sluttartig. At det går rett i dass for øyeblikket. Da nærmer det seg. Ja, du vil være med å se på forestillingen. Det blir dritbra. Kom og se! Stopper det der. 10. til 12.